To unge arkeologer, Margot og Derek, driver med utgraving ved noen gamle ruiner. En dag blir de og den unge nomaden Moki overrasket av en voldsom sandstorm. De blir tatt av en sandvirvel. Når støvet har lagt seg, ser de at de befinner seg i et stort kammer fullt av gjenstander fra en annen tid. Og der ser de en port med innskriften: Den som passerer her, får reise i tid. Jeg vet ikke, men inntil vi finner ut nøyaktig hvor vi er, bør vi holde oss unna folk. Hva tror du, Margot? Etter klærne å dømme, må de være fra en av kyststammene. Hetitter, kanskje? Eller hevitter, girgashitter, amoritter, jebushitter, eller kanskje kananitter? Hva med parasitter, banditter, monolitter eller satellitter? Ja, du kan så si. Men uansett så tror jeg at vi er tilbake minst 1000 år før Kristus. De kommer tilbake! Ikke mye skjul her. Best vi skiller lag. Jeg var oppe på åsen, kaptein. Jeg er helt sikker på at noen rørte på seg der nede. Israelske spioner, kom frem! Israelske spioner, kom frem! Bare en gutt. Tenn de andre. Der er de! Etter dem! Israelske spioner! Vi har dem i fella nå! Vi har ikke noe valg! Kom igjen! Stakkars Moki! Nære på. Men det som betyr noe er at vi kom oss vekk. Før gutten til byen. Fant du de andre spionene? Vi fulgte sporene ned til elven. De må ha druknet. Jeg beklager misforståelsen, men vi israelitter må også se opp for spioner. Hvem var de andre soldatene? Kananitter fra Jeriko, hvilket vil si at dere snart blir gjenforenet med vennen deres. For i dag marsjerer vi mot Jeriko og skal innta byen. Det var gode nyheter. Åh, Moses skulle ha levd og sett dette. Men vi har en annen stor leder nå som Moses selv har utpekt. Josva. Israels barn, i 40 år har vi vandret omkring i ørkenen. Våre lidelser er snart over. For i dag, slik Herren lovet oss, skal vi endelig krysse elven Jordan og komme inn i det lovede land. Dere prester av Levis stamme skal lede oss. Dere tar paktens ark og går i spissen for våre menn. Der er den.
kisten som inneholder de 10 bud. Så spennende dette her! Men hvorfor lar de dem gå forrest? Og uten soldater? De kan bli tatt til fange. Josva sier at Herren befalte ham å gjøre slik. Når de skal bære så tungt, klarer de aldri i verden å krysse elven. Israelitten er observert på den andre bredden. De marsjerer mot oss. Bra, de har valgt den verste tiden de kunne. Elvevannet vil feie dem med seg, og vi kan gjøre slutt på dem som er så uheldige at de ikke drukner. Se! Der er de! Bare 4 mann? Og ikke soldater engang? Hva er det for en kiste? Og hva er det de bærer på? Gå rolig videre. Og stans når dere er midt ute i elven. Midt i elven? Med den tunge greia der klarer de seg ikke. Vannet i elven synker! Vannstanden synker! Det blir ikke våt engang! Det er bare strømmen. Snart vil dere se at elvevannet stiger igjen og feier med seg. Mennene er klar. La dem krysse elven når elvebunnen er tom for vann. Det er akkurat som da havet delte seg for Moses. Kaptein, elven! Den er borte! Jeg visste at de ville klare det. Hold ut, Moki. Nå er redningsstyrken på vei. Riktig. Neste stoppested, Jeriko. Hørte du det? Israelitten har krysset elven og er på vei hit. De kan krysse all verdens elver for meg. De klarer aldri livet disse murene. Hei du, sett i gang arbeid! Dette er virkelig et forgjettet land. Se på det! Så grønt og fruktbart. Hvor langt er det til Jeriko? Bare over de åsene, cirka 5 kilometer. Dit skulle soldatene kunne nå på noen timer. Der kan vi dyrke korn og kuer og sauer. Du, Simeon, hva med Jeriko? Vel, saken er, vi har fått ordre om ikke å fortsette. Skal dere ikke marsjere mot Jeriko? Ikke ennå. Josva har nettopp kunngjort at først skal prestene få utføre sine ritualer. Ritualer? Ja, og etter det skal vi feire påske, og da må vi bake usyrte brød. Ja, vi burde kunne marsjere om 3-4 dager. 3-4 dager? Nå, hvorfor kommer de ikke? De krysset jo elven for 3 dager siden. Nå, kaptein! En av våre spioner har nettopp vendt tilbake fra israelitenes leir. Ja, men hvilken retning vil de angripe fra? Herre, de marsjerer ikke. Han sier de har stanset i anledning av et ritual som de kaller påske. Og hva er det for ritualet? Vel, de spiser usyret brød. Hva for slags krigere er dette? De fikk den mektige elven Jordan til å synke, og så stanser de for å spise brød! Unnskyld meg, Simeon. Kan du si meg om du har mottatt marsjordren nå? Nei, det har jeg ikke. Stakkars Moki. Kunne vi bare få gitt beskjed om at vi er på vei for å redde ham? Kanskje Jebron her kan hjelpe. Han var i byen som spion og kjenner den godt. Det finnes en måte du kanskje kan gjøre det på. Å? En kvinne ved navn Rahab bor i et hus oppe på muren. Hun er en venn av Israel. Det var hun som slapp ned et tau fra vinduet sitt, så jeg kunne flykte. Hvordan kan vi få kontakt med henne? Hun lovet å stå ved vinduet hver aften hvis vi skulle trenge henne. Jeg skal føre dere dit. Der, det er huset hennes. Og nå går jeg. 2 er mindre mistenkelig enn 3. Ta denne. Da vet hun at du er en av oss. Lykke til. Kastearmen min er ute av trening. En gang til. Israel! Jeg forstår. Jeg skal forsøke å finne gutten og si ham at dere er på vei.
og gi ham håp. Vi er i hytta til gjeteren. Kontakt oss med et speil. Et glimt, du kunne ikke finne ham. To, du har funnet ham. Tre, alt ok. Når vil israelitterne angripe? Ja, om jeg bare visste det. Herren min er rede. Vi har nådd det lovede land. Hva? Er du en av våre, eller er du en av Israels fiender? Ingen av delene. Jeg kommanderer Herrens engler. Tal, jeg er din tjener. Hva vil du jeg skal gjøre? Vi har fått våre ordrer. Nå skal vi marsjere mot Jeriko. Løft opp paktens ark, og la 7 prester marsjere foran den med trompeter. Marsjer rundt byen med soldatene forrest. Og jeg befaler dere, mens dere marsjerer, ingen kamprop. Hev ikke stemmen. Ikke si et ord. Vi marsjerer rundt byen en gang, så vender vi tilbake til leiren. Så han vender tilbake til leiren? Var det det hele? Kom deg, sving deg nede. Ikke noe tegn til israelittene? Ikke ennå. Kanskje synet av en som deg skremte dem bort. Virker du slik på alle kvinnene også? Vennene dine sier ikke mist motet. De kommer snart og redder deg. Noe må ha gått galt. Der jeg så et lysglimt. Svar! Og så var det beskjeden. Hun så Moki. Og han har det bra. Å, nå føler jeg meg mye bedre. Så der kommer de endelig. Mine menn er klare. Hvorfor er de så stille? Og hva er det de går og bærer på? Jeg vet ikke. De bar på den kisten da elven ble tørrlagt også. Trolldom? Magi? Vel, uansett hva det er, så kan de ikke klare disse solide murene. De bare marsjerer. Det ser ut som en parade. Bare den veien var innen rekkevidde for våre spyd. Se der, sir! De går tilbake til leiren sin. Tilbaketog? Uten å ha kjempet? Vel, kanskje de ikke murene skremte dem. Men uten en eneste lyd, ikke et kamp om ingenting. De bare blåste disse elendige trompetene. En parade. Det er alt det var. Med musikkorps og greier. I morgen beordrer du dine menn å gjøre akkurat det samme, Simeon. Jo, vi driver krig, Simeon. Vi sår usikkerhet. Vi driver krig mot deres sinn. Jaså, krig mot deres sinn, sier du. Og jeg tror at jeg blir sinnssyk av dette her. Gjør nå. Marsjerer. Marsjerer? De marsjerte rundt byen en gang, så gikk de tilbake til leiren sin. Herre konge, et forslag. Våre spioner tegnet dette kartet over leiren deres. Vi kan angripe dem. Men det er kanskje det de vil lure oss til å gjøre. Få oss bort fra de beskyttende murene. Men kanskje de tenker at vi ikke vil angripe. På den andre side tenker de kanskje at vi tenker at det er slik de tenker. At ikke vi ville tenke. Å, hva er det de pønsker på? Se der! Er ikke det Moki? Se der! Mm.
De har sett oss! Se her. Sånn gjør de i alle westernfilmene. Synd du må kvitte deg med dem, men ærlig talt så kledde den deg ikke. Du snakker om brutal måte å få post på. Hva skriver han? Musikk er bra, men når skjer det noe? Skulle jeg gjerne visst også. Unnskyld meg. Vår venn i Jericho sendte oss dette. Det er visst et kart på baksiden. Et kart over leiren vår. De har visst tenkt å angripe oss. Da er det best at vi handler først. Og jeg er redd, Josva, for at vi trenger mer enn trompeter. Vi fortsetter å gjøre som vi ble befalt, Simeon. Vi må stole på og bruke menneskets største styrke. Og den ligger ikke i armmusklene. Den er troen på Herren. Ja, men... Vær tålmodig. Din styrke, ditt mot, kan komme til nytte i andre slag. Men Jericho skal erobres uten den. Ventetiden er over, Simeon. Vil vi ikke miste én mann? Ikke én. Det sa Guds engel til meg. I denne tiden har mine befalinger kommet fra Herren, og han vil sikkert holde sin hånd over oss ved Jericho i morgen. Vi er i hans hender. Hans vilje skal skje. Hørt siste nytt? Er det ikke flott? Det er kanskje ikke så gode nyheter for deres venn. Men hvis byen blir inntatt, så... Problemet er at for å forhindre et opprør innenfor festningsmurer, blir forsvarerne av og til tvunget til å avlive fangene før angrepet begynner. Saken er avgjort. Vi må inn der i natt og få Moki ut. Kan vi bli her i natt? Det kan være farlig. Kongen er så nervøs, soldaten er på utkikk hele tiden. Men kanskje dere kunne gjemme dere under hellen oppe på taket. Tror dere israelitterne vil gjøre mer i morgen enn bare å paradere? Jeg har en følelse av at de kommer til å gjøre atskillig mer. Israels barn, i dag skal Jericho bli vår. I dag skal vi marsjere 7 ganger rundt byen. Når jeg så gir ordren, rop høyt! Rop alt dere orker! Rop til ære for Herren! For han har sagt at han vil skjenke dere byen. Fange? Men ikke Moki. Jeg håper ikke. Vent litt. Der er han. Ja, alltid sist i kø når det er snakk om arbeid. Kom. Ikke sløs med mørtelen. Når Moki kommer ned stigen, da tar vi ham. Og litt rask, for vi har bare denne ene sjansen. Kan de ikke spille en annen melodi i alle fall? Hvor mange dager har de drevet på sånn? 20? 30? Dette er den 7. dagen. De har visst tenkt å drive på for bestandig, og samme låta hver dag. Det er annerledes nå i dag. De marsjerer rundt for annen gang. Det har de ikke gjort før. Det kan bety angrep. Alarmer mennene, og si til spydkasterne at de skal ta hornlåsene først. Nå!
dit! Alarm! En israelitt har rømt! Hva betyr dette spektaklet? En fange har rømt. Men finn han da! Gjør noe! Det er soldater overalt. Dette er ikke noe godt gjemmested. Men hvor kan vi gå? Jo, dere kan gjemme dere under jorda der hvor den underjordiske elven renner. Løft av gitteret ved gatehjørnet. Jeg tar i nedenunder. Kom igjen! Jeg blir svimmel. Hvor mange ganger nå, kaptein? Snart 7. Følg etter dem. Jeg drar tilbake. I tilfelle de kommer igjennom, lar jeg bueskytterne oppe på muren ta dem. De har stanset. La mennene forberede angrep. Etter dem, karer! Etter dem! Blindgate? Jeg vil ikke si gata akkurat. Hva nå? Planken! Hvilken planke? Den vi nettopp gikk over. Kanskje vi kan benytte oss av den? Når jeg kommanderer, rop ut! Rop så ut til ære for Herren! Joshua! Kom igjen. Jeg tror ikke de trenger oss her mer. Vår Herre sparte Rahab og hele familien hennes, siden hun hadde hjulpet mennene som Joshua hadde sendt til henne. Og Herren ga Israel det landet han hadde lovet å gi forfedrene. Han holdt hvert eneste ett av de løftene han hadde gitt Israels folk. Thank you.
other adventures like the one you have just seen are waiting for you in more exciting stories from the Bible. Join your three young friends again on their journey through time. The greatest adventure, stories from the Bible. Meet real heroes, David and Goliath. What is this? You come to fight Goliath? I am a soldier of the Lord. Joshua and the Battle of Jericho. Samson and Delilah. Noah and the Ark. Daniel and the Lion's Den. Don't miss the power and excitement of the other great Bible stories in Hanna-Barbera's The Greatest Adventure, Stories from the Bible.